Og de første som startet var disse ivrige smårollingene her. De løp mot dem kunne fra start til mål, og stolte foreldre fulgte bak, selvfølgelig. Her har vi en stemningsrapport fra Håkonshallen. Mange folk. Og her drar ungjentene, går de i full fart. Her har vi 4 kilometer for jenter junior. Her ser vi Heidi Weng ligger i teten allerede. Her har vi mor Mai Benteveng som følger til teten her. Heidi Weng leder hele veien på første mål. Heidi Weng er nummer 1, foreløpig. Ja, det er ikke alle som kan skryte at de har varmet opp sammen med Marit Bjørgen, noe som dere straks vil se. Her ser du det. Er ikke det noe å være stolt av? I dette heatet her er det mange klasser som starter, så det er nesten uro å holde rede på hvem og hvor de er, måtte jeg si. Men her har vi i hvert fall Marit Bjørgen i nummer 105. Så har vi Bård Solvold fra Follo, løp for Strindheim i dag. Og så har vi Mai Bente Weng, hun i blått. Og så kommer det på rekke og rad her. Her var meg selv, og så Helge Jakob Bong fra skiidrettslag. Det er 176. Svein Arne Sølberg fra Oppegård i klassen 66. Var nummer 2 i fjor, vant korte terrenget tidligere i år. Her har vi Marit Bjørgen, som nettopp var ferdig med å løpe. Med sin husbond. Litt artig å løpe i samme pulje som henne også. Her har vi gullmedaljøren Arvid Hansen. Her har vi Arvid Hansen, gullvinneren i 50-54-årsklassen fra Larvik. Og her har vi sølvmedaljøren i 50-54, Bård Solvold. Ja. Og de er veldig fornøyde begge to. Her har vi Mai Bente Weng fra Enebakk, de store skogene i Enebakk. Og der trener han, og derfor har han blitt så veldig god til å løpe. Fint å trene. Ikke så langt å ski. Riktig. Bli jo fornøyd der, fordi hun har vunnet gull i klassen sin. Og den klassen skal vi ikke si hva er imellom, for hun er en dame, og da må hun være høflig. Her kommer Heidi Weng, hun vant klassen sin. Her var de på plass. Det er altså klassen juniorkvinner på toppen. Heidi Weng med gullmedalje. Sølv gikk til Sara Amalie Solheim og bronse til Bertine Helene Fære. I dag med stor applaus! Her har vi Mai Bente Weng som mottar sin gullmedalje i NM terrengløp på Lillehammer. Og her har vi gutta i 50-54. Bård Solvold ble nummer 2, sølvmedalje. Jeg er veldig god for sånn i jula. Svein, ble nummer 1. Her kommer han opp på bordet igjen. Ja,
Ja, dette var også førsteplassen til Svein Arne Sølberg og andreplassen. Og her har vi vinnerne av seniorklassen. Den såkalte eliteklassen. Og her mottar den sin velfortjente medalje. Applaus til guttene i senior menn. For altså Sindre Burås, Dabaya Badhasu og Sondre Nordstad Moen.